Leif! Du, vi snakkes. Leif! Halla? Du kom jo! Leif, jeg står her borte. Jeg står her. Halla. Hei. Det er så nice at du er ute og beveger deg litt. Ja, ass. Tenkte at det var på tide. Ja, så bra. Nice. Har du lyst på en øl, eller? Det er masse i kjøleskapet. Ja, bare bli med det. Sorry. Det går bra. Bare ta armen, Leif. På venstre side, der da. Oi, shit. Skål da. Ja, skjer det noe spennende i livet om dagen da? Ja, ikke så mye. Det er litt slitsomt, men det går bra liksom. Jeg hørte du gikk i sånn terapi eller sånn gruppemøter. Nei, slutt det, ass. Jeg ble så jævla sliten av energien der. Ja, fy faen, good for you. Ja, men det mener jeg helt seriøst. Jeg har ikke tro på sånne terapigreier, ass. Altså, kanskje for damer, men vi gutter trenger noe mer enn bare prating. Ja, men du er enig? Ja, altså, du var litt ulike typer der, da. Ja. Ja, det tror jeg på. Sikkert deprimert hele gjengen. Jo, jo, Joakim! Ok, blir jeg på bjørpå? Du, ja, kom igjen nå. Men jævlig kult at du kom da. Blir du join bjørpå, ja. Føl på det. Okay. Kjenner du de tangentene her? Ja. Ja, det er de svarte tangentene. Kjenner du at de er gruppert? Du må flytte på fingrene dine da. Hvis du trykker ned. Dette var enkelt. Den. Pissa på! Hei, Siri! Leif! Leif! Det jeg skulle sett, ikke sett, men jeg lå langt bak, ikke sant? Og så en tidlig skåpbakk. Husker du da vi spilte mot de bærensgutta? Husker du? Leif! Du, den gang du var helt rå. Hei! Hei, Leif! Hva er det du sa på meg, Lien? Du vet jo, jeg har hørselen i orden, ikke sant? Tøff kveld? Så fint. Så fint? Hva faen er så fint med... Så fint at du kan være ærlig med meg for en gang skyld. Jeg spiste et klistermerke på eplet mitt i går. Litt klistermerke. Jeg er aldri 22 år.
så jævlig slitsomt. Ja. Det smakte sikkert bedre enn en diskotyp med hvite pønner. Du må ikke dra på de møtene hvis du ikke vil. Så lenge valget ditt gjør deg glad. Vet du, bare snu til bilen, men jeg kan ta det selv. Sikker på at jeg ikke skal hjelpe deg opp trappa? Ja. Tenk som ser om jeg faller, altså. Ok. Uansett, så er vi veldig glad for å ha deg her. Og vi er her for deg alle sammen. Takk. Det har vært litt tungt i det siste, men det er godt å være tilbake da. Nei, du har nailet outfit i dag da. Takk. Sofie? Ja. Vet dere hva? Jeg bare går inn. La dere være litt i fred. Ja. Ja. Ta den tiden dere trenger ned. Du. Du. Jeg. Det der går ikke. Du først. Hvordan går det? Det går bra. Har jeg gått glipp av noe gøy? Nei, ikke noe nevneverdig, i hvert fall. Det er jo bra, da. Hvorfor fortalte du meg det ikke? Altså, jeg faen om du kan se eller ikke. Ikke sant? Altså, jeg vet at... Bare la meg snakke. Ingen tror at jeg tåler sannheten, og det er ingen som oppfører seg normalt lenger. Jeg trodde du av alle ville forstå det. Jeg var bare redd, Leif. Gruppemøte om 15 minutter. Hvorfor er du her, Sofie? Fordi jeg tenkte at du kom til å miste det fullstendig hvis jeg hadde vært å være alene med Ole. Hvorfor er du her, Leif? Mamma synes at et piano ødelegger interiør i stua. Bare vite at jeg vil høre om det vanskelig også, ikke sant? Jeg vet det. Bare vite at jeg ser deg, Leif. Kom igjen. Nå må jeg gjøre noe med energien i rommet. Fortsatt ikke ro.